før det blir landlov må vi høre på kaptein Jagdums briefing. Når jeg kommer på land, er det bare å sette seg på bussen til Hamilton, som er hovedbyen på Bermuda. Den bussturen tok ca. 45 minutter. I Hamilton ble det tid til å se seg omkring. Andre dagen på Bermuda dro jeg også med buss til Hamilton. Savnet sjøen, så det blir bra med en båttur over til Dockyard. Dockyard er et turistområde med mange butikker og museer, hvor cruisebåtene pleier å legge til. Nasjonalmuseet på Bermuda er også der. Etter sightseeing rundt på Dockyard gikk turen tilbake til Kristian Radich i St. George med buss. Tredje dagen på Bermuda blir det tid til et morgenbad. Før vi ser på en forestilling på torvet om hvordan sladrekjæringer ble straffet før i tiden. Etter noen fine dager på land er det klart for avreise til Fayal, en seilas på ca. 1800 nautiske mil. Hold for øra! Da er vi igjen ute på det åpne havet, ingen land i sikte.
og nå er det jeg som styrer skuta. Det dukker opp delfiner med jevne mellomrom. Tilsammen på begge vaktene klarte vi å seile 53,4 nautiske mil i dag. Nå skal vakten min sette storseilet igjen. Så er det indre klyver som skal opp. Ble 57 nautiske mil på vaktene i dag. Bra med sjø i dag. I dag har det gått sakte på grunn av været, bare fått til 40,6 nautiske mil på to vakter. Det var fuktig på utkikksvakten i kveld. Det ble mye slenging frem og tilbake i hengekøya i natt. Rorvakt på kvelden med ca. 30 knops vind, 52,6 nautiske mil på vaktene, så farten er tilbake. Nautiske mil på 8-12 vakten morgen og kveld. Etter at Ragnar var ferdig med foredraget om Shackleton, tok jeg på meg en ekstra vakt til Rors i måneskinnet. Nå er vi halvveis til Fayal. Bra fart i dag, ligget rundt 10 knop en stund. Her driver Arne og kler en vaier med tau ved hjelp av en klekølle. Sjelden vi ser andre båter, så vi er ganske alene midt ute i Atlanteren. Vi kom til 59 nautiske mil på vaktene i dag. Jeg hadde også utkikk på kvelden.